skal vi til Hardanger. Det Torkjell Lunde, og han har ikke med seg Eli Børsheim Påle. Hun hadde ikke mulighet til å stille, så han har fått med seg Anne-Marie Øydin. Og det faktisk læreren deres. Hun har lært dem å danse denne springeren, så det må vel være en god erstatter. De skal danse en Ulvika-springer, og spellemann Alexander Agar Øynestrand. Og slotten, det altså en halvfylte springer, og det altså... Det er halvfull altså. Halvfylte springer. Vær så god.